Så er det sak 74, fritak av politiske verv grunnet flytting ut av kommunen. Jeg gir ordet til Bjørn Røtnes, gruppeleder Høyre. Ordfører, i denne saken må jeg be om å få utsette valgene til neste møte. Vi fikk over bord i formannskapet siste uke søknaden om fritak grunnet flytting, og det har rett og slett blitt litt for kort tid til å finne personer, så derfor foreslår jeg saken utsatt til neste møte, ordfører. Saken utsettes. Ingen som motsetter seg det? Bifalt. Så nevnte jeg, da vi tok dagsorden, ønske om ny vararepresentant fra Arbeiderpartiet til funksjonshemmedes råd. Ønsker Skar ordet til saken? Nei. Da er forslaget Raimond Huseby. Ingen andre forslag. Vi kan gi vår tilslutning til ny vara i funksjonshemmedes råd Arbeiderpartiet, Raimond Huseby. Enstemmig. Da er det ingen flere saker på dagsorden, og møtet er hevet. Vel hjem.